I denne videoen skal vi lære hvordan vi kan opprette en momskode for 10% utgående moms. Mitt navn er Anne, og jeg vil gjerne vise hvordan denne koden kan opprettes, og hva man må sette opp i sin økonomikavtale for å kunne fakturere med 10%. Jeg starter med å gå til oransje tannhjulet og alle innstillinger. Her går jeg til regnskap og momskoder. Jeg oppretter den nye momskoden ved å trykke på opprett momskode, og under type så velger jeg utgående salg. Satstypen er lavsats, og jeg kaller denne for 310. Jeg sier dette er utgående 10%, og sats i prosent er 10. Jeg må velge hvilken merverdiavgiftskonto som skal være gjeldende, og sier utgående merverdiavgift lavsats. Tilgangen skal være åpen, og jeg trykker lagre. Nå har jeg fått en momskode for 10% utgående moms inn i min avtale. Det neste steget er at jeg må innom kontoplanen og mine varegrupper for at jeg skal kunne fakturere med 10%. Jeg går da til kontoplan, og her kan jeg se at for min salgsinntektskonto 3020, salgsinntekt lavsats, må jeg sette opp denne momskoden. Jeg sier da at dette skal være moms 310, og trykker lagre. Videre går jeg til salg og varer, og varegrupper. Her har jeg to varegrupper, en avgiftspliktig omsetning med 25% moms, og en avgiftsfri uten moms. Jeg velger å opprette en ny en. Jeg sier den skal være nummer 3, og avgiftspliktig omsetning, lavsats. Jeg kobler denne varegruppen mot salgsinntektskontoen 3020, som jeg har satt opp med min momskode for 310. Jeg fyller ut resten av momssonene, og trykker lagre. Vi kan nå se at jeg har en varegruppe med avgiftspliktig omsetning lavsats. Den er koblet mot en salgsinntektskonto, som igjen er koblet mot momskoden for 10% moms. Skal jeg nå fakturere mine kunder med varer med 10% momssats, må jeg gå til mine varer og sørge for at de varene er lagt inn under varegruppe 3. Dersom man ønsker å lære mer om moms i økonomikk eller andre områder, kan man lese om dette i vår Ekopedia, som man finner bak den grønne boken på øverste linje.